Ta det på norsk. Så jeg barker av. Tar barken av eikestokken. Eikestokken, ja. Ja. For å kunne klargjøre til vi skal begynne å splitte. Så fort vi kan. Splitte på den måten som vi har gjort på de stokkene der sånn. For å komme i gang og lage flere bord. Vi har innsett at vi har, når vi har produsert eikebord fram til nå, så har vi laget for fine bord, for bred bord. Ja. Vi skal egentlig ha smalere bord som kan passe med denne sånn. Det vi trenger nå først, det er bord som ikke er høyere enn det. Fra margen og ut dit. Ja. Det er de som skal starte fra kjølen og gå ut. Når vi kommer lenger opp på siden, så kan vi ha større bord. Ja. Vi har laget de bredeste bordene først, som vi har på lager. Derfor så har vi nå litt manko til å få av disse smale bordene. Ja. Dermed så må vi i gang nå og splitte den stokken her og klargjøre for nye bord. Supert. Dermed så må vi hive oss rundt og barke av. Barke med barkespa. Ja. Det er et vanskelig arbeid når det begynner å bli tørt. Ja, derfor, altså, hvis du klarer å ta det samme dagen eller to dager etter at du har felt treet, så er det veldig lett da. Da detter det bare av. Ja. Så jo lenger det ligger, jo verre blir det. Det er ikke sikkert det her er vikingøks da. Jeg tror de hadde noe brei øks, men dette her er lastebile egentlig. Bare det var så dyrt å lage stål på den tiden. Men det er ikke sikkert din egen akademien er sånn som, altså, der må du, det er etter din egen smak og behag, ikke sant? Mm. Altså, jeg er dyr, og vi kan bruke sag, så da bruker jeg krøv siden. Ja.
på beina. Men jeg har ikke lyst til å hoppe dypere enn streken på laga. Nothing to do with the Vikings either, I don't think, this what I'm doing here. Really, it's just I'm just practicing my normal methods. So I use my little finishing plane both as a roughing plane, as a finishing plane, as a jack plane. I just use it for everything. And the wood is quite twisted, so the boards are twisted too, to follow the grain. The boards can be changed when they go into the boat. They can also be steamed as well, if necessary. Okay, we're down to 26 millimetres. About 6 millimetres thick. Well, 25 is what they eventually want, but I'm
I'm just starting at 26 because I want to give a little bit of a plane on the backside as well, a millimetre. Jeg skal på børsdagsfeiling i dag, så jeg kan ikke jobbe i dag. Så huskeregelen min vel bare sånn at som cirka når den begynner å komme litt nedpå, begynner å spise seg litt inn, og den ser sånn noenlunde flat ut, så snur man siden da. Vi må snu det rundt. Vi må ha plass for å få det. Could be 90 degrees, this right angle here.
Thank you.